Hallo internett, og velkommen til Loot Crate Unboxing. Ok, til de som ikke vet hva Loot Crate er. Loot Crate er et... Det er en sånn pakke du kan få. Det er en sånn slags bestilling som du kan bestille. Så jeg har bestilt for 6 måneder, så jeg får 6 sånne pakker, en for hver måned. Og denne pakken, den er full av ting som har med gaming, nye filmer, gamle serier, og så videre. Sånn, game. Et eller annet med game. Game. Zombier. Galaksen. Det så så genialt ut at jeg måtte bare bestille meg. Når jeg fant ut av det her. Så jeg bestilt, gjorde litt feil i bestillingen og så videre, men jeg klarte det. Boks-esko ble litt ødelagt i stedet når jeg kastet den. Det første jeg ser, det er en ball. Eller det er en boks med en ball inni en hårball. Da ser vi gjennom den. Er det bare hårball? Er det ikke noe mer? Skal du ikke ha et ansikt? Star Trek. Tydeligvis ikke. Det første jeg har fått, det er en ball laget hår. Bare en hårball, liksom. Ikke noe fjes, ikke noe figur. Vent, jeg vet ikke. Det er en hårball. Det neste jeg har fått, det er en figur. En figur! Den skal jeg åpne en gang. For denne måneden, så er det... Så handler pakken om en serie, tror jeg. En TV-serie, som jeg ikke har sett. Litt synd, for jeg synes den så litt bra ut. En episode jeg så fra Loot Crate. YouTube-sio. Ok, jeg vil ikke ødelegge boksen, så jeg skal åpne den forsiktig. Det var ikke forsiktig. Den ble ikke så forsiktig. Ja, det var samme da. Jeg kan få en av de der figurerne der. Det er litt dårlig å se hva jeg... For dere så var det dårlig for å se hva det var å velge mellom. Åh! Jeg fikk han kuleste! Han på fremsiden! Jeg fikk han! Den var kult! Tror du kan få... Ja! Du kan få E.T. Og folk fra den Alien-filmen. Tror du kjenner igjen den Alien-filmen her? Figuren der inni, men... Alien med kjeft inni kjeften, kanskje? Jeg vet ikke. Du, det her er dritkult. Det her er dritkult. Med hagle og i handa. Så den setter vi der. Og så... Her kommer den filmen. Jeg har fått en figur, eller den der Alien, fra den filmen. Og jeg tror jeg kan få imellom de der 4 og den. Jeg vet ikke hvorfor det er større bilder av den, men jeg fikk i hvert fall den, heldigvis. Den er kulast. Alien. De der romene, de andre var jo stygg. Jeg skal åpne. Ja, jeg skal åpne. Jeg tenkte det er kult å ha beholden i esko, men... Men jeg åpner den. Den lukter ny, den lukter ny. Den lukter når du åpner den. Og du kan bevege på leddene. Du kan bevege på alt. Den har et eller annet på hodet også. Beskytt etter det. Åh, kult! Du kan ta ut kjeften! Åh, så kult! Dere må ha sett denne filmen her. Det finnes flere av den filmen. Det er faktisk en jævlig skummel... Egentlig ikke skummel. Men kul film i hvert fall. Kan bevege på hodet frem og tilbake. Armene. Det er kult, det er kult. Det er kult. Så den satt vi her. Jeg klarte ikke å stille opp. Det neste jeg har fått... Det vet jeg ikke. Hva er det her for noe? Det er ikke et vanlig A4-arsk. Den er tjukkere. Jeg tror jeg vet hva det er. Det er en magnet. Jeg er ikke sikker, men jeg tror det er en magnet. Å, kult! Loot Crate. Så er det boksen av Loot Crate der, og så er det Star Wars-figurer som står der. Tror jeg.
Jeg synes jeg ser R2-D2 og Darth Vader. Darth Vader. Han står der. Oi! Dette er noe kult. Det er peng. Jeg vet ikke hvorfor. Det er penge. Penge fra, med kinesiske tegn på. Jeg tror det er pengene de bruker i denne serien. Jeg er ikke sikker. I den TV-serien, som jeg ikke vet noe om. Jeg har 100 lapper og 500 lapper. På godteri! Godteri. Det er sånn som popper i kjeften. Jeg har fått en hele kode. Den står under fengen min, men den får ikke dere se. Jeg vet ikke hva den er til, om det er bare sånn for å spille demo, eller om det er for å spille Halo 4. Det har vel ikke kommet til den nå. Det er sikkert bare sånn demo-prøveversjon. Jeg er ikke sikker. Jeg kan ingenting om Halo, egentlig. Det er et lite blad av ting man kan kjøpe. Forresten, der er folkene fra den serien. Kameraet er greit her med å zoome inn på noen av ansiktene på det. Det var ikke så mye kult i denne boksen. Vent! Det er en ting til dere. Ok, det er kult. Kjenner dere igjen denne fyren? Kjenner dere igjen denne fyren? Jeg tror de fleste gjør det. Det er en plakat. Det er fra han i Star Wars. Ja. Jeg har ikke sett Star Wars sånn. Jeg har sett noen Star Wars-filmer, men ikke alle. Jeg er veldig kjålig. Så den skal jeg henge på veggen. Og så har vi SK. Som er et lite rom fra Star Wars-filmen. Så vi er 2D2 der. Så det var alt. Det var egentlig alt. Det var ikke så mye imponerende i den boksen i år. Jeg mener den. For denne måneden, men jeg håper bedre i neste måned. Så tusen takk for at du så på unboxing av Loot Crate. Vi snakkes i neste unboxing video, eller i en Let's Play, hvis du liker å se på Let's Play. Så, ha det bra!